alt du egentlig blir redd for oppleves på en helt annen måte nå som lyden på plass enn tidligere. Det kanskje det som tiltalte meg mest med Polaroid, liksom shit, her kan lyden bidra og liksom gjøre filmen til noe enda kulere enn den allerede da, og bidra til å ta den til et helt, helt nytt nivå. Du vet at her borte smeller det, og så kommer du... Lars kom til meg med Polaroid etter at vi hadde jobbet sammen en gang før på The Wall. Det som jo alltid et godt tegn for prosjektet jo at man blir kontaktet før filmen spilt inn. Det gledet meg veldig at han nevnte moderne klassisk musikk, og ta det litt ved roten, fordi de fleste av oss kan ganske lett si hva vi synes musikk som fungerer til skrekkfilm, men de vet ikke hvilke komponister som har influert denne. Det egentlig en ganske sånn sprø link da, mellom skrekkfilm og kunstmusikk. Men Lars så godt bevandret i sin Kubrick og sin filmlitteratur generelt, sånn at vi kom fort inn på likened, den store ungarske mesteren, og Benderspink. Jeg tror til og med vi var innom Morten Feldman og ja, klassisk musikken etter 1940 var det jo et enormt brudd i den musikken. Det begynte egentlig lenge før, det begynte rundt året til skiftet, hvor man sa ha det bra til tonaliteten, dur og mål og sånt, så vi kjenner melodisk klassisk musikk. Det skjedde med Arnold Schoenberg sånn rundt 1900-tallet, eller altså året til skiftet. Og er jo en helt sånn naturlig utvikling i musikkhistorien fra middelalderen, hvor du begynner med alle synger en tone sammen, gregoriansk sang for eksempel, sånne ting, til Bach, hvor det begynner å bli mer detaljert og mer matematisk. Vi kommer til Beethoven, som har et mye mer dramatisk tilsnitt til det. Så kommer Wagner enda mer, og mindre og mindre intervaller, kromatisk musikk, altså masse halvtoner. Så blir det etter hvert så jævlig mange halvtoner, men Schoenberg sier at nei, dette er bare en ting å gjøre, vi må bare knuse hele greia og selv lage et nytt system. Og det var et tallsystem med tolvtoner, altså at man ga et siffer til hver tone, helt restrukturert fra bånd, og hadde da ingenting med dur og moll og konsonans å gjøre. Men det som var nyttig med det, det akkurat som det skjedde i bildkunsten med kubismen. Nei, vet du hva, vi var bare nødt til å redefinere hele greia. Ligeti kommer ut av dette her, han jo, for meg han en sånn ny bass, hva han har gjort med, for han klarer å koble den nye tankegangen på at musikk må ikke forholde seg til dur og vold, det kan også forholde seg til kaosteori, eller det kan forholde seg til interessante tallrekker, men det behøver ikke å miste sin funksjon som musikk av den grunn, det kan fortsatt være musikalsk musikk da. Ligeti kjenner vi alle fra, spesielt fra Stanley Kubricks filmer. Men stilen i den musikken noe alle har et forhold til når det gjelder spesifikt horrorfilm. Fordi det er et oppløst tonalt, altså et dissonerende musikk. Skjærende musikk, for å si det sånn. Med klassiske instrumenter. Eller med orkestre, kanskje med kor. Kløstre av toner som tett sammen, som er ubehagelige å høre på. Liksom, den kan være veldig atmosfærisk og plutselige støt. Det dissonerende språket der, i hvert fall, det kler godt ubehagelige filmer og ubehagelige følelser. Det som var utfordrende var at vi skulle vi måtte finne opp en del lyder selv. Antagonisten har jo noen signaturlyder, og polaroidkamera har jo også en spesiell signaturlyd, og det var å finne fram til hvordan skal faktisk disse tingene i fortellingen høres ut for at vi skal legge den betydningen i det som vi vil at vi skal gjøre, da. Veldig forventninger til hvordan filmen skal være. Så det som var viktig for oss var i tillegg til å liksom følge de konvensjonene til en viss grad, så skulle vi liksom bevege oss litt utenfor det også. At vi skulle tørre å liksom
få filmen til å skille seg litt ut. Mye bevegelser hele tiden. Du hører det knirker og blåser, og det klapper I vinduer. Og, der synes jeg vi har fått til en litt sånn her norsk twist på det. Den her skikkelige følelsen av at det vinter, og at det kaldt utenfor, og at de veldig alene. Jeg tror det handler om det å være med på altså, det narrative med å skrive musikk. Når det blir koblet på en historie, så blir jeg, da blir jeg helt sånn fanget av det. Jeg blir utrolig oppslukt av at musikk kan snakke på den måten. Et sånn musikalsk tema, eller det trenger ikke være tema engang, bare en akkord, eller en lyd, eller liksom en instrument, eller hva det nå som man jobber med, og det å utvikle det videre og spinne videre på en liten idé, det arbeidet der, det finner jeg utfattelig interessant. Lars klikket på en liten sample som jeg fant, som var basser og celler, sånn BAM! BAM! Så jeg bare skrev det av og spilte det inn med kvartetten. Og det ble et tema, og det liksom veldig... Så lite kan et, eller bør et tema være I en sånn film. Vi jo på slutten av filmen. Det veldig viktig en scene som dette her jo å klare å holde på spenningen til publikum. Man nødt til å klare å ha en utvikling lydmessig I scenen, så scenen ikke blir for statisk. For da blir den jo ikke noe spennende å se på, for scenen jo, jeg vet ikke hvor lang den scenen der men den vel et par minutter totalt. Og det ganske lenge på film, så man nødt til å ha nye ting som skjer, nye elementer som kommer inn, endringer I lydbildet. Vi lar det bygge seg opp, og så tar vi det gjerne litt ned for å liksom gjøre publikum enda mer spente, ikke sant? Det jo veldig viktig I skrekkfilmer som det her. Ikke bare det å trøkke på med høy lyd hele tiden, som jeg snakket mye om, men det å tørre å la det være litt stille, det faktisk kjempeviktig. Fordi når det stille, det da du holder pusten og sitter og venter på skitten, og skjer noe snart, og skjer noe snart, og skjer noe snart. Lars sitt mantra var på en måte jeg skal dra det ned når jeg kommer inn I lydsuiten og besøker deg. Så, og det synes jeg var en kjempefin beskjed å få. Og jeg skjønte jo ikke det før vi hadde jobbet med det en stund, hvor langt Lars egentlig ville dra det. For det var jo flere steder hvor jeg følte jeg hadde dratt det veldig langt. Og Lars synes ikke det hadde dratt langt I det hele tatt. Selfie, så vil jeg bare håper ikke du står I en sånn døråpning da, for å si det sånn.